Disse spicy kyllingbollene er veldig enkle å lage. Jeg skal fortelle deg hvordan. Du trenger en halv teskje med sort pepper som er malt. Du kan bruke en rød chili finhakket eller en teskje med chiliflak. 1,5 teskje med malt spisskummen. 3/4 teskje med salt. 1 egg. En chili. Grønn. Og 1 teskje med malt korianderfrø. Videre har jeg 2 spiseskje finhakket koriander. 2 teskje revet ingefær. 1 fett med hvitløk revet. 1 spiseskje med pistasjenøtter som jeg har hakket med kniv. Ca. 80 gram med løk. Og 400 gram med kyllingkjøttdeig. Jeg vil anbefale kjøttdeig av kyllinglår og ikke kyllingbryst, fordi det gir et mye saftigere resultat. Har du kyllinglår, men ikke ferdig kjøttdeig, så kan du kjøre det kjøttet i en slik blender med kniv. Nå har du i løk og chili. Jeg har tatt ut frøene på chili for å ikke få den sånn supersterk, men du kan vurdere selv hvordan du vil ha det. Så kjører du dette sammen i blender et par runder. Til du får en sånn cirka medium finhakket chili og løk. Så tar du en passe stor bolle og har i kyllingkjøttdeig og resten av ingrediensene. Etter å ha hatt i egget blander du alt sammen godt for hånd. Så lar du dette hvile i ca. 30 minutter før du begynner å steke. Disse kyllingbollene skal stekes på medium styrke, ikke ha det for varmt, slik at de rekker å bli gjennomstekte. Jeg bruker 2 spiseskjeer for å forme disse kyllingbollene, og blir det litt sånn klissete, så kan du dyppe disse skjeene litt i vann først, før du former disse. Nå har disse stekt ca. 4 minutter på hver side. Du kan kjenne etter med en gaffel når de er faste, da betyr det at de er ferdige. Da er disse supersaftige spicy kyllingbollene klare. Server disse som en forrett med en enkel salat, eller til middag med pastasalat, bulgursalat, eller hva det måtte passe. Da gjenstår det å si velbekomme, kos deg!